Og vinneren er... Asa Misi Masa, Neon Forest Space. Samtidsmusikk er en sjanger som setter sine utøvere på den ytterste prøve hver eneste dag. For hvert nye verk vi jobber med, må vi fornye oss. Vi må lære å spille på nye måter, tenke og lytte annerledes for å få musikken til å leve. Musikken din, Øyvind Torvund, som er på denne nye platen vår, en fryd å jobbe med, og får Asa Misi Masa til å låte utrolig fett. Du er en del av bandet. Vi må også si at det er en ære for oss å bli nominert med så mange andre, eller disse fantastiske andre gruppene. Vi vil få takke vår utrolig dyktige produsent, Jan Martin Smørdal. Vi må takke Erikard Amundsen i Aurora. Våre medmusikanter på platen, som er med Karin Hellqvist og Toril Berg. Og det utrolige, flotte kunstneren som har laget coveret vårt, Mark Bell. Og jeg vil også takke dette veldig hardt arbeidende bandet for å virkelig aldri ville slutte å øve to the bitter end. Og til slutt må vi selvfølgelig takke fansen. Alle de som kommer opp på konsertene våre og kjøper platene. Tusen takk!